Mitt navn er Lars-Henrik Påbyggelsen. Jeg er leder i Norsk Klimastiftelse. Og den første som skal holde innlegg i dag, det er Anders Bjartnes. Anders, han er redaktør i Norsk Klimastiftelse og for nettmagasinet Energi og Klima. Og han har også vært den som har holdt tak i denne rapporten, og han skal nå presentere hovedbudskapet i rapporten Matsystemet under press. Så vær så god, Anders. Det er altså, dette området her er veldig, veldig spennende og stort, og det er ved siden av energisystemet, så er matsystemet den store sektoren som må endres radikalt hvis vi skal ha mulighet til å nå Paris-målene og klimamålene som er satt. Og matsystemet, eller the food system på engelsk, det representerer alle slags aktører i veldig mange og komplekse verdikjeder fra jord til bord. Og noe av det man lærer når man begynner å jobbe med dette feltet her, er at alt henger sammen med alt. Altså, vi kommer ingen vei om vi ikke ser klima, bærekraft, ressurser, helse, økonomi, agronomi i sammenheng. Og vi prøver å se dette frokostmøtet, denne rapporten her, som en start i et arbeid som vi i Klimastiftelsen har satt i gang, der vi vil forsøke å formidle kunnskap og samtidig være koblingsboks mellom ulike miljøer i dette arbeidet. Og politikken, den er nødt til å være kunnskapsbasert. Altså, her kommer det ingen vei med slagord og rettvintheter. Vi er avhengig av kunnskapsbasert tilnærming, og vi trenger innspill og deltakelse fra mange aktører, mange stakeholders, som det heter på nynorsk. Så er det landbruket og hele dette feltet også, som er altså ekstremt langsiktig i sin karakter, og det er jeg sikker på vi får høre mer om når Ranne Hjortveit om litt skal intervjue Ola Hedstein fra Norsk Landbrukssamvirke om dette feltet. Vi skal... Ja, en takk til GC Riberfond og til Christian Riber. Vi tar med den her. Skal vi se litt grann på de norske klimautslippene, bare sånn i grove trekk. Og dere ser til venstre der, så ser dere som de norske klimautslippene samlet. Ser olje og gass og transport og industri som de to store. Og jordbruk er da altså 4,5 millioner tonn i året cirka. En snaut 10% av de samlet norske utslippene. Og det som da regnes som landbruksutslipp, det er biologiske utslipp. Det som er altså traktorens diesel, det regnes som transportsektor. Så når vi snakker om landbruk, så snakker vi altså biologi. Metan fra husdyr er den største boksen som er. Og det er altså drøvtyggere, det er ku og sau, som er den største brune boksen. Så er det sånn at landbruksutslippene, de er ikke omfattet av kvotehandel, sånn som for eksempel utslippene fra industri- og oljesektor er. Dette her er ikke-kvotesektoren. Nå er det mye snakk om den om dagen, fordi at Norge holder på å lage en avtale med EU om hvordan en kan jobbe sammen med EU for å ta ned utslippene i det som er ikke-kvotesektoren også. Og sånn, uten at alt er 100% bestemt, så er det ca. 40% reduksjon fra 1990 frem til 2030 som er målet for den sektoren. Og her er det liksom innlysende, her må alle med. Det er transport som må ta den største støyten, men landbruket må også ta sin del av dette. Vi har en artikkel i rapporten som vi har laget, som er skrevet av to forskere ved NIBIO, som viser hvordan landbruket kan ta ned, altså fra de brune her da, med 800 000 tonn CO2 gjennom forskjellige tiltak. Og det er altså biogass fra husdyrgjødsel, det er mindre matsvinn, mindre rødt kjøtt osv. som er sånne ting som de tenker på. Og sånn nydyrking av mye. Nå skal ikke vi gå inn på den. Dette her er jo så komplekst. Altså, landbrukets rolle som karbonlager, det har ikke jeg nesten tørt å nærme deg. Men det er da en egen side ved dette, som også de er opptatt av da, i den så forskerne som steller dette. Vi skal begynne med det energirelaterte. Energirelaterte utslipp kan tas hånd om. Det er på linje med all annen fossil energibruk. Det er falt opp lyden. Det er meg, eller? Batteri. Her kommer den, det er tryggere med diesel enn med batteri noen ganger. De energirelaterte, de er altså som når vi bytter ut en altså fossilbil med en elbil, eller diesel med batteri, så er det på en måte en
en type utslipp som er liksom ikke nødvendigvis enkle, det en annen. Okay. Da vi tilbake. Vi tilbake der. Nå funker det. Ok, der vi tilbake. Ja, fint. Ja, der hvis vi ser da på de fossile utslippene, altså på det energirelaterte, så kan det byttes ut med fornybar energi også i landbruket som ellers. Det handler om energieffektivisering, det handler om overgang fra fossil til fornybart, og traktoren er kanskje ikke det redskapet eller det kjøretøy som er liksom enklest å ta over på strøm, men de kan jo gå på biogass eller på biodiesel og sånn sett bli fossilfrie. Og når vi ser på dette feltet, så ser vi at veldig mange av aktørene i matsystemet, de er flinke til å jobbe med de fossile utslippene sine. Det gjelder sånn som Tine, som da bruker biler som går på biogass, for eksempel, i stedet for på diesel i sin store logistikkoperasjon. Vi ser ASKO som et eksempel, som da legger solceller på sine lagertak, og i går åpnet en vindpark. Dette her er eksempler på at de angriper de fossile utslippene sine i liksom landbrukets verdikjede. Men så kommer vi til det vanskeligere spørsmålene, og det handler om hva vi gjør med de biologiske utslippene. Og der kan man komme et stykke på vei med tiltak som bedre fôring og bedre gjødselhåndtering og sånne ting. Men du kommer ikke veldig langt uten at man ser på etterspørselssiden, altså på forbruket her. Hva er det vi spiser? Hvordan blir det dyrka? Og hvordan blir det produsert? Og bildet er ganske entydig. Skal vi få utslippene ned, og det øvrige avtrykket så det manner, så må vi spise mindre kjøtt. Kostholdet må bli mer plantebasert. Det gjelder i Norge, og det gjelder i den rike delen av verden. Se om vi klarer å ta den videre et tak. Hører du det? Nei, ja, ok. Jeg kan fortsette å snakke, og så kan du ta det videre. Du kan hoppe rett ned på den kua der. Altså, hvis vi ser på hvis vi husker den brune store boksen, så er det altså metanutslipp som er en veldig viktig faktor når vi snakker om utslipp fra det vi spiser fra kjøttet. Så halvparten av utslippet i det norske landbruket er drøvtyggere, ku og sau. Og en enkel løsning da, det er på en måte å slakte halvparten av alt vi har av kyr og all sauen. Og så ville det norske landbrukets klimaavtrykk falle radikalt. Dette er fra vakre Valdres, et bilde vi har lånt fra Tine. Det er altså kyr på sommerbeite oppover ved Vaset. Hvis de hadde slaktet halvparten av disse kyrene her, da er lite produktive, så ville vi da ta ned metanutslippene. Men uten at det ble fulgt av en endring i etterspørselen, så er det ikke noe lenger. Altså hvis vi slakter drøvtyggere, men importerer kjøttet fra New Zealand og fra Argentina, så flytter vi bare utslippene et annet sted. Dette er jo det som når vi snakker om dette her i industrisektoren, så snakker vi om karbonlekkasje, og det er akkurat samme problematikken som du vil se i dette feltet her. Du kan også flytte utslipp. Og så må vi også spørre hvordan er det vi utnytter arealene vi har til rådighet. Så kua og sauen kan jo da i prinsippet livnære seg på gras, mens kylling og svin må ha korn som også mennesker kan spise direkte. Og det tilsier at vi må være opptatt av å bruke grovfôrressurser etter mitt syn, altså at vi må bruke beiteareal i inn og utmark. Så når du går inn og ser på statistikken her, så ser vi det at utslippene fra landbruket i Norge har falt litt siden 1990. Og årsaken til det er at vi har fått mer produktive mjølkekyr. Færre mjølkekyr betyr lavere metanutslipp. Og så betyr samt så er kalven da, på sett og vis en slags biprodukt i mjølkeproduksjonen. Sånn at med færre mjølkekyr så blir det færre kalver, men så har det ikke etterspørselen etter oksekjøtt falt, og så har vi kompensert dette ved å introdusere i realiteten noe som heter ammeku, som er et politisk dyr som vi første gang ble kjent med under EU-striden i 1994. Da skulle det komme inn og være liksom redningen for norsk landbruk.
Men den har vi da fått ganske mye av de siste par tiåra, og den spiser, altså kjøtthungrige nordmenn da, spiser på mange måter opp effekten av mer produktive melkekyr. Så dette her henger sammen. Poenget igjen er, uten endring på etterspørselssida, så får vi ikke noe varig klimaeffekt. Og når det lages kalkulatorer som viser klimaavtrykk fra ulike kjøttslag, så vil okse og sau komme dårligere ut enn svin og kylling, som vi var innom i stad. Det er altså drøvtyggerens biologi som gjør det. Og da nærmer vi oss da, ikke sant, en stor konflikt her, og da kan du gå ned til det soya. That's rainforest, say the rainforests. Dette er Erna under Paris-toppmøtet, som snakker om hvor viktig det er å passe på regnskogen. Og når vi da ser på det norske matforbrukets avtrykk globalt, så kommer vi ikke unna sojaproduksjon og sojaimport. Og når vi snakker om sojaforbruk, så kommer vi ikke heller unna at det presser på regnskogen. Altså, det er mye snakk om bærekraftig soja, og at den gjør det på riktig måte, og sporer og det ene med det andre. Men det er ingen tvil om at soja produksjon i det store bildet setter press på regnskog. Setter press på en ressurs langt borte. Og når da den norske kua da blir mer produktiv, så er mer bruk av soja en viktig faktor i den sammenhengen. Altså, vi importerer mer soja, færre kyr. Ja? Og så kompenserer vi med ammeku som også spiser soja. Da til sojaavhengigheten, importen av kraftfôr, er en viktig faktor her, og det betyr at vi beslaglegger store arealer i andre deler av verden. Dette her kan dere lese om i rapporten. Og spørsmålet er om dette kan fortsette, altså i en verden der vi får bli flere, mer middelklasse, klimaendring, økende befolkning. Kan vi regne med at dette varer ved, altså at vi i Nord-Europa i Norge kan fortsette å være så avhengig av å sette så store avtrykk i alle deler av verden som vi nå gjør? Så en landbruksproduksjon og en matvaresektor som ser løsrevet fra arealressursen vi har i vår nærhet. Altså, jeg er ikke mot handel på noen måte, men vi må stille spørsmål om denne måten å tenke på er bærekraftig i det lange løpet. Altså, er det en verdikjede, en forretningsmodell som vi kan satse på i det lange bildet? For da, nå skal vi få et øyeblikk, så får dere høre Tore Furevik fortelle om hvordan klimaendringene kan tenkes å påvirke kapasiteten til matvareproduksjon globalt. Tore fra Bjerknessenteret skal fortelle om det. Og vi skal også få høre om hvordan kosthold, helse og bærekraft og klima henger sammen når Liv Elin Thorheim fra Nasjonalt råd for ernæring skal innlede. Mer plantebasert kost, mer fisk og mindre kjøtt er rådet som gis. Og vi skal også høre Mette Nygaard Havre snakke om matsvinn, hvordan forbrukerne kan bli mer bevisste og sånn fremme endring. Så alle aktørene her må inn for å hjelpe til. I Klimastiftelsen så har vi de siste årene jobbet mye med klimarisiko. Og det handler om hvordan klimaendringer og klimapolitikk kan påvirke samfunnet i stort, særlig næringsliv og økonomi. Og det er lett å forstå at solceller og elbiler vil endre rammene for de som lever av fossil energi, redusere behovet for kull og olje. Men det er opplagt også at vi vil ha noen lignende mekanismer inne her. Klimaendringer vil påvirke rammene for landbruket, men klimapolitikk og altså i det store, og da legger jeg inn klimapolitikk, altså definerer det som alle mulige tiltak som kan tenkes å påvirke oss i å gå i klimariktig retning, da, og som vil påvirke landbruket. Hvis vi bruker den samme logikken for landbruket og matsystemet som for olje og gass, så blir spørsmålet, hvordan måtte landbruket, næringsmiddelindustrien og handelen endres hvis vi begynner å spise slik helsemyndigheten anbefaler oss? Så hvis vi tar ned kjøttforbruket til 1990-nivå, hva vil da konsekvensen være for verdikjedene i dette store systemet? Da kan vi finne det siste kjøttbildet, Håvard. For det koker ned til, da. Det er det vi ser her i realiteten. Altså, vi kan redusere eller kutte fossile utslipp. Vi kan få til en del gjennom forbedringer, bedre fôring, bruk av biogass, smartere klimasmart landbruk, altså mange ting som vi kan gjøre som gir noe forbedring. Men uten at det skjer noe på forbrukssiden, så på etterspørselssiden, så vil ikke det samlede avtrykket av norsk landbruk i realiteten, eller norske
forbrukeres matkonsum endres vesentlig. Altså, kjøttforbruket har økt med velstanden, og det jo forbløffende å se hvor mye det har skjedd siden altså, jeg vokste på 70-tallet. Jeg var jo ikke kjøttlause da heller, men det da altså alt, for eksempel nesten all kylling vi spiser nå i dag da, har kommet på toppen av det forbruket vi hadde av okse- og svinekjøtt for 30 år siden. Kjøtt har blitt relativt sett billigere underveis også. Og i rapporten her så kan dere lese en artikkel som er skrevet av Liv Thoring i Fremtiden våre hender som forteller mer om dette. Hvis vi ser da 30 år frem i tid, spiser vi da mindre kjøtt enn nå, samtidig som vi bruker mer grovfôrressurser. Kanskje har det lyktes å utvikle nye proteinkilder som gjør at vi kan være mindre avhengig av denne sojaflowen fra Brasil. Og spørsmålet om det er villig til å sette inn mer kraft fra politisk hold for å komme i den retningen. En pølseskatt kanskje ikke det liksom mest populære valgkampbidraget. Han går til valg på å si, nå skal vi innføre pølseskatt. Vi har jo avgifter på andre ting vi vil ha mindre av. Ikke sant? Sukker og tobakk og sånn. Og hvordan kan dette spille på lag med forbrukstrender? Så kan vi se for oss at det skjer endringer i forbruksvanene som drar i riktig retning, og hvordan kan matsystemets aktører bidra til dette? Det ser altså ut til å være stor vilje til å gjøre tiltak innenfor det gjeldende paradigmet man vil, altså sånn som solceller på lagertak og biogassdrevne mjølkebiler, men tør vi å gå lenger og gå løs på etterspørselssiden, forbruket, det sitter lenger inne. Så helt til slutt, altså, dette her på en måte vår debut i dette store området klima, landbruk og mat. Landbruk en politisk næring. Det regler og ordninger og støtteregimer som omkranser hele dette feltet. Det betyr at det mange knapper å trykke på hvis det ønske og vilje til å gjøre det. Dette her jo litt liksom, det vi gjør til her i dag litt i skyggen av andre hendelser i politikken. Men vi kommer til å, altså denne diskusjonen kommer til å ha med oss lenge forbi både denne politiske drama som skjer nå og denne stortingsperioden. Og poenget igjen, det aller siste, diskusjonen vi har om dette, den offentlige samtalen om dette her, og politikken som utvikles, den må være fakta og kunnskapsbasert, og det en sånn diskusjon vi ønsker å være med og bidra til. Da sier jeg takk til dere.